Nå skal vi bruke Flexbox for å lage et sidelayout med CSS. Vi starter med å lage et div-element med klassen innpakning som skal inneholde alt innholdet vårt. Inni innpakningen så plasserer vi et div-element med klassen topptekst som skal være overskriften eller toppteksten til siden vår, et div-element med klassen meny og et div-element med klassen innhold. Til slutt angir vi ved hjelp av en kommentar hvor det første div-elementet, altså innpakning, avsluttes. Da blir det lettere å lese koden hvis det kommer mye annen kode inn her. Og dette er stilarket vårt. Vi starter med å angi utseende for topptekst-div-elementet. Vi angir en høyde og en bakgrunnsfarge. I tillegg til en margin på 5 piksler og en padding på 5 piksler. Toppteksten vil da fylle hele nettleserens bredde. Det skal vi styre i innpakningen senere. Videre angir vi utseende for menyelementet. Det elementet får også en bakgrunnsfarge. I tillegg til margin 5 piksler og padding 5 piksler. Her angir vi ikke en høyde, fordi menyelementet vil bli fylt opp av en meny, og høyden tilpasser seg automatisk. Til slutt angir vi utseende for innhold-elementet. Her gjør vi det samme som for menyelementet. Vi angir en bakgrunnsfarge, og margin og padding 5 piksler. Her kommer også høyden til å bli tilpasset innholdet som vi lager senere. Alle disse elementene fyller nettleserens bredde, så nå er det på tide å gjøre noe med innpakningen, slik at vi kan styre hele nettsidens bredde. Vi angir altså en bredde for innpakningselementet, her 800 piksler, og da følger innholdet med, altså topptekst, meny og innhold, fyller ut innpakningen. Vi kan også sette bredden til 80% for eksempel, og da kan du se at elementene inni også følger denne bredden. Så gir vi innpakningselementet en bakgrunnsfarge for å vise utstrekningen til elementet. Og vi bruker egenskapen margin med verdien auto for å midtstille innpakningen. Da blir også innholdet midtstilt. Til slutt gjør vi om innpakningen til en flexbox, noe som egentlig ikke er nødvendig i akkurat dette layoutet, men det er praktisk å gjøre det på den samme måten som vi skal gjøre i den neste videoen. Og så bruker vi flex direction column for å få elementene nedenfor hverandre, slik at vi har fått det layoutet vi ønsker med en vannrett meny. Selve innholdet på siden skriver vi jo inn i HTML-elementet, inni de forskjellige div-elementene. Så nå kan vi illustrere det ved å skrive inn en overskrift i topptekst-elementet, og litt grann tekst i meny- og innhold-elementet, slik at du kan se at høyden til de to elementene tilpasser seg innholdet.